Good afternoon. Long time no see. Ja, nå har jeg vært stille. Jeg har vært jævlig stille. Du har vært litt sliten. Ja, litt. Jeg har vært trøtt hele uka. Prøvde å jobbe litt veldig mye. Og... ja, vært i vei skogen. Fått litt brensel til vinteren. Ja, vinteren kommer jo også. Ja, den kommer fort. Fortere enn lyn. Da er vi ferdig med vann når vinteren kommer. Ja, forhåpentligvis. Men det var ikke helt det vi skulle prate om. Jeg tenkte sånn at det er jo ikke så satans mange som har spurt om teamklær. Det, jo, det hadde vært to stykker, så hadde det vært greit. Da hadde jeg ordnet det på ett, to. Men altså, dere begynner å bli en god del mange. Hvis dere skal ha teamklær, så sånn hei, den genser og sånn caps. Sånn vanvittig caps. Sånn vanvittig caps. Sånn som jeg har satt på hodet her. Sånn hei, den caps. Så tror du den eneste måten du må gjøre det er at du vipser over meg. Eller den, kanskje. Ja. Så noterer det. Ja, men så noterer den bare størrelsen og alt der på Gamecash-greia. Vi må ha adresse og sånt. Ja, adressen må vi selvfølgelig også. Adressen og størrelsen, og så vipser dere. Det koster 500 kroner stykke. En genser og en caps, det blir 1000 kroner. Så får du vipse over eller Gamecash din. 9545432, sånn, fikk du med deg, det er bra. Ja, men da sender dere. Da har vi jo løst det problemet. Ja, da har vi løst det problemet. For jeg sender bestillingen på mandag. Hvis ikke jeg har fått noe en mandag, så... blir det nok ikke teamgrenser det her året. Så mandag er grensa da? Ja. Så hvis det er noen i Sverige som skal ha, så må vi ha det på mandag. Ja. For at vi reiser torsdagskveld. Ja. Nei, fredagsmorgen. Sånn cirka. Ja, nå pluss. Pluss minus 12 timer. Ja, ja, ja. Det kommer en bil også. Ja. Men vi ble litt forstørret her. Ja, manageren kom inn døra her. Han er faen så kamer, så han tør faen ikke å komme. Hør, du hører han. Hør. Du hører bare han i bakgrunnen og flyr. Han tør faen ikke. Han hater rosa blogg. Han er ikke helt komfortabel med kamera. Nei, han liker ikke det. Det var jo ikke, det var ikke jeg heller i begynnelsen, husker du det? Nei, jeg måtte jo tvinge deg. Satan jævlig. Så står han der bak og filmer på Snapchat. Så. Men... vi har blitt lurt. 300. På noe jævlig. Eller Gauk, vi skal lure deg på en annen måte. Vet ikke helt hvordan her. Ja, jo. Ja, du. Ja, jeg vet. Du skal bli lurt. Satan, det der var litt sånn flaut å si at det var East of Norway. Det her, ser du den her logoen her? Fan ut. De ringte jo fra Moods of Norway, så hadde East Collection, de har en kate, deres logo, kan vi slutte å bruke den? Du bytte over til S og... ja, hva faen ikke må... hvis dere skal se, du må ikke gå inn på podcaster eller sånt, for samme radio. Ja. Jeg var vel i type all 5 i dag. Ja. Der i området. Men... men den var jævlig bra da. Og så, jeg kan bli ut så mye på lenge. Selv ikke etter mine egne blogger, så har jeg ikke blitt så mye. Du har jo ikke tørt å se det. Nei, faen. Det er masse innlegg du ikke tør å se engang. Ja, faen. Jeg har sett ett innlegg, det er den når vi startet på turen. Den har jeg sett et par. Ja. Men etter det ble jo no filter. Så legger vi ut akkurat det vi mener. Alt. Alt. Nei, men, og så over til en annen sak. Han, More Ten, han er jo over i Unite. Han er der liksom, der hvor vi drømmer om også. Drømmer om å ta en VM-tur til USA, men nå er jo blien over der. Ja. Vi får håpe det går bra bort. Jo, de har begynt å få litt sving på maskinen. Jeg har følt med litt der. Ja. Og det er jo litt skøy da, å vise nordmenn kan gjøre noe der og... ja. Du sier jo han Elias, han gjør jo det jævlig bra der borte. Elias gjør det jævlig bra. Han er jo nordmann. Og vi må jo bare si da. Hei Elias. Hei, vi vet du følger med. Ja. Du bare trykker den like. Ikke bare ligge bak, gjemmer deg bak kulissene der. Trykk like. Nei, men vi må vel ønske Morten lykke til da. Ja, det må vi. Håper han vinner hele skiten der. Håper du tar gullet med igjen. Bare, ja. Jeg skulle si noe. Men vi må bare huske alle vi som er i Norden. Han er ikke uslåelig, han er heller ikke udødelig. Så. Ja. Selv om det er 007. Så har det ingenting å si, det er bare tall. Ja. Nei, men lykke til, Morten. Og husk det, alle James Bond-ene i 007. De er døde, og de må. Nei.
Jeg skulle kan dø. Noen må jo ta over. Det gjør de jo på hver film. Jo, jo. Ja. Hvem blir det neste? Kanskje jeg den. Det vet man aldri. Det er godt du har tro. Jeg har jo oppnått det da. Nei, men du vet du, det filmen blir noe lang her, så... den her, vi låter jo overraskelse, men vi får se hva det blir. Kanskje det blir begynnelsen av neste uke, sånn det ser ut nå. Så, hei da. Hei da. Grabba. Hei forresten, ser du jeg rakat meg nå? Det var på tide. Jeg begynte å ringe fra Rånheim og kunne ta jobb der. Og da mener jeg julenissen. Du er faen ikke, du er ikke stum, du. Nei, men vi får snakke sånn, kanskje. Hei da.